Dette er brukseksemplaret av landsloven. Den boka jeg har foran meg nå, den ble folk i Tønsberg og omland i hele Oslofjorden dømt etter i Norge i mer enn 250 år. Og når jeg sier at det er akkurat denne boka, så mener jeg at det er akkurat denne boka. For dette er en lovbok som lagmannen i Tønsberg hadde liggende på sin pult. Her er alle lovene som Magnus Lagabøte ga, og grunnen til at vi vet at de har brukt i 250 år, det er at det er skrevet ned notater i margene og nye dommer utover boka hele veien. Her for eksempel står det i margen «Drottning Margrethe Mæla av mot». Dette er en dom som sier at hvis du dør, så skal ikke arvingene dine måtte betale gjelden din. Det var dronning Margrethe helt uenig i. Og det måtte lagmannen da skrive ned i margen her. Sånn er loven, men dronningen er uenige. Og sånn fortsetter det utover i dette manuskriptet her. Her er det stadige nye nedtegnelser, stadig nye kommentarer. Så du kan se for deg at her har lagmannen sittet i Tønsberg, hatt en sak foran seg og tenkt, nå dømte vi sånn, og så er det notert ned. Dette er altså en boka som lagmannen brukte hver dag. Det gjorde han helt fram til 1500-tallet. Og da gikk han ut av bruk. Ikke loven. Loven ble brukt fortsatt. Men denne boka er skrevet på norrønt, gammelnorsk. Og når du kommer til 1500-tallet, så er det ingen som kan lese gammelnorsk lenger. Da har dialektene våre blitt sånn som vi snakker nå i mye større grad. Og folk som leser, de leser dansk som er blitt skriftspråket. Og teksten i denne loven, som man da har sådd og dømt ut, det blir mindre og mindre forståelige år for år. Og til slutt er det så få igjen som forstår språket, at disse manuskriptene går ut av bruk. Loven blir hasteoversatt til dansk, mens manuskriptene de havner i samlinger i København eller blir til skosåler eller annet i Norge.